Velkommen tilbake til Biff og Chili Tech Tips. Episode 2 vil inneholde hvordan montere kløtsjøben. Det en liten monteringsjobb som må gjøres der. Tenkte jeg skulle dele et par verktøytips. En liten klarlegging. Jeg jo på ingen måte en profesjonell motorsykkelmekaniker. Bruker hylsa av den sorten der som har flere kanter enn 8, så går det helt fint å mikse og matche mellom tomme hylsa og millimeterhylsa. En av boltene på den indre primæren var jo rundet på hodet, så måtte jo ta ut den med hjelpeverktøy. Og da er det bare et tips. Når man har kjøpt inn de her settene her på Biltema, så har jeg faktisk flere ganger nå opplevd at jeg har bolta til og muttra der det trengs. Så man må ha både, altså i tomma så må man både ha UNF og UNC liggende, for da blir man oftest hjulpet. Bare slå et slag for de her ledda og ikke ledda skrallefastnøklene. Alle i millimeter, men de fungerer som sagt helt strålende så lenge de har det øyet der. Vær mer påpasselig med å prøve å bruke den igjen. Hei, når du driver vedlikehold av tekniske deler, om det som jeg har gjort her, å ta av den indre primæren på den sykkelen jeg snakker om, eller om det er andre ting som har blitt tilgriset av oljesøl, eller her er det resten av en sånn pakning på tube, rengjør alltid delene godt.
bremserens. Det er genialt rengjøringsmiddel. Så skal jeg benytte muligheten til å telle over tenneren på belten. Såpass fredelig at jeg har tatt en neglelakk av Aline. Og da bruker jeg bare den til å sette et merke her. ...127, 128, 129, 130, 131, 132. Før jeg løsner bakhjulet nå, så tenkte jeg skulle vise frem min metode for å vite at jeg setter på bakhjulet rett igjen. Før jeg tar av, så setter jeg et overrettemerke imellom spaceren, som skal stå helt inntil ramma og ramma. Det gjør jeg på begge sidene. Jeg har laget meg et overrettmerke der og gjort rent alt det her. Hvis du liker de tingene som vi gjør på TechTips og turvideoer, abonner, gi oss en stor skitten tommel opp.